Øving 3, oppgave 6. Der vil jeg lage en liten løsningsvideo, og det dreier seg om logistikkoppgaver og nulltoleranse for transport- og logistikkfirmaet Schenker, som har nulltoleranse i forhold til å kjøre i påvirket tilstand. Og der var det to opplysninger som var oppgitt. Det var at løgndetektoren viser skyldig med sannsynlighet 90% dersom den mistenkte faktisk skyldig. Og det betyr at P av det som står til høyre for gitt at operasjon, eller gitt at streken, det det vi vet. Og det vi vet her, det at den mistenkte faktisk skyldig. Det det som vi vet her med sikkerhet. Og sannsynligheten da, for at løgndetektoren viser skyldig 90%. Altså, løgndetektoren skyldig 0,9. Og den andre, det her gitt det vi vet, altså det som står til høyre her nå, det vi vet. Og hva det vi vet i den neste opplysningen? Jo, det da at den mistenkte faktisk uskyldig. Da du uskyldig her. Og at da løgndetektoren sier uskyldig. Og det var, hva det var, 0,99. Da det vi nå har gjort her, det bare å oversette opplysningene i oppgaven til matematikk. Det det vi har gjort her. Å oversette fra norsk til matematikk. Altså, den generelle metoden følgende. Punkt 1. Oversett fra norsk og til matematikk. Deretter punkt 2. Skal vi bruke en del andre oppgaver, å finne ut hva vi vet, og hva vet vi, spørsmålstegn, og finne ut hva vi skal finne. Hva skal vi finne? Oppgave 3, eller steg 3, blir da å finne ut hvilken setning er det som hensiktsmessig å bruke. Hvilken setning hensiktsmessig å bruke. Så dette her en relativt generell prosedyre om hvordan vi skal tilnærme oss veldig mange oppgaver innen statistikkurset vårt. Og for så vidt også i andre disipliner, men særlig i vårt kurs. Så la oss gjøre det i forhold til oppgave B, som sier følgende da. Hva sannsynligheten for justismord? Og justismord, det samme som at det blir buret inne for ting du faktisk ikke har gjort, så det jo ganske kjipe ting. Og det et justismord. At du blir dømt og puttet i fengsel for en ting du faktisk ikke har gjort. Det et justismord. Og det betyr at vi må da gjøre steg 1, oversette justismord fra norsk og til matte. Det steg 1. Og la oss se på hvordan vi gjør det. P av. Og grunnen til at vi setter den streken her da at det her en betinget sannsynlighet, fordi at vi vet at, gitt at vi vet at personen uskyldig, det det vi vet når det gjelder justismord her nå. At personen faktisk uskyldig, hva da sannsynligheten for at løgndetektoren sier noe annet? Altså at løgndetektoren sier at uskyldig, på tross av det faktum at vi vet at personen uskyldig. For hvis det skjer, så blir det buret inne, og det blir dømt, og det blir satt i fengsel. Og det justismord. Så nå
har vi funnet ut steg 1, som å oversette justismord fra norsk da, til matematikk. Og det et stort og viktig steg. Deretter kan vi finne ut hva vi vet og hva vi skal finne. Og det vi vet er dette her. Det det vi har fått oppgitt, så vi har en del betinget sannsynligheter. Og vi kan da finne ut hvilken setning er det som hensiktsmessig å bruke. Og da kan vi gjerne se på den oversikten vår som vi har fått utdelt. Det en oversikt som viser formlene som alle har fått utdelt og som ligger på Himolex. Det bare å laste den gratis. Det et PDF-ark. Og ok, vi skal finne den karen der. Ja, du ser at de ganske nærme da, disse her, men ikke helt. Men hvis vi nå bruker komplementsetninger, og skal jeg forklare ikke hvorfor den er hensiktsmessig å bruke, det er det fordi at LS gitt U her nå, det er lik 1 minus P av den samme tingen, men med not. Det er jo det denne komplementsetningen sier, nemlig at hvis vi har en sannsynlighet, så er det samme som å ta 1 minus den samme not av sannsynligheten. Men da er spørsmålet, hva er det som skal nottes? Er det hele den her, bare U-en, eller bare LS-en, eller som sagt hele? Og måten vi kan huske det her på er at U-en uskyldig, den er det vi vet, og den endres ikke. Så det at U-en er uskyldig her, det er det vi vet. Så det blir den samme her. Og det vi vet, det endres ikke. Men løgndetektoren, denne begivenheten LS, den kan nottes. Så her har vi brukt komplementsetninger, og når vi bruker komplementsetninger på en betinget sannsynlighet, da er det den første sannsynligheten som sådan som skal nottes, ikke betingelsen. Betingelsen er uendret på begge sider av komplementsetninga, men den første betingelsen som sådan, den er notta. Ok, men da kan vi bruke da og se hva er det vi vet. Ja, vi vet noe, vi vet jo ikke noen av oss her da. Eller? Den her var jo ganske nærme, men ikke helt, eller? Men hvis vi tegner nå et lite utfallsrom her, og ser på hele utfallsrommet. Og når det her er hele utfallsrommet, så kan vi alltid dele det i to. I den sammenhengen her, enten så er du skyldig, eller så er du uskyldig. Så hele utfallsrommet kan deles i to her. For det enten så er en person skyldig, eller så er en uskyldig. Det er den situasjonen som beskrives i oppgaven. Skyldig eller uskyldig. Men hvis du er uskyldig, det er jo samme som at du er skyldig not. Kjøper dere den? Og så være ikke skyldig, det er jo samme som uskyldig. Så det samme kan vi si om løgndetektoren, altså at løgndetektoren skyldig not. Så det at løgndetektoren sier at du er skyldig not, det er jo samme som å si at løgndetektoren sier at du er uskyldig. Med andre ord, den karen her, det er jo samme som LU skyldig. Så da får vi 1 minus P av LU gitt U. Og nå kjenner vi denne. For denne var oppgitt til 99%. Og da blir det her 0,01. Med andre ord,
sannsynligheten for justismord er heldigvis ganske lav, 1%. Det burde kanskje være enda lavere. Men som sagt, sannsynligheten for justismord, og dette er justismord, det er 1%. Så vil jeg at dere skal gjøre oppgave C selv, for den er ganske lik. Og oppgave D vil jeg også at dere skal gjøre selv, men kanskje vi kan se på oppgave E for Edvard. Og den sier følgende. Det blir valgt en person, en tilfeldig person, på en gruppe av mistenkte. Og blant de mistenkte, så er altså mistenkte, så er P av skyldig blant de mistenkte er 10%. Så det er ja, en risikogruppe da, la oss si at vi har tatt en risikogruppe. Og da står oppgaven her i oppgave E, hva er sannsynligheten for at løgndetektoren skal vise skyldig dersom en tilfeldig person trekkes fra denne gruppa? Altså en gang til det, den oppgaven. Hva er sannsynligheten for at løgndetektoren skal vise skyldig dersom en tilfeldig person velges fra denne gruppa? La oss se på den generelle metoden vår, fra norsk til matte. Hva det betyr at løgndetektoren sier skyldig? Løgndetektoren sier skyldig. Sannsynlighet for løgndetektor gir skyldig. Hva er matteversjonen av dette her? Sannsynligheten, det blir OP, at løgndetektoren gir skyldig, løgndetektor skyldig. Den skal vi finne. Det er oppgave å spørre om. Ellers. Ok, så la oss se på LS. Den skal vi finne. Så det har vi funnet ut hva vi skal finne, og hva er det vi vet? Jo, la oss se hva vi vet. Vi kjenner denne. Vi kjenner denne. Og vi kjenner denne. Og denne. Ok. Siste steget på den generelle prosedyren vår var, hvilken setning skal vi bruke da? Hvilken setning skal vi bruke da? La oss se på oversikten vår. Ja, det er ikke hva og-sannsynlighet her, så det kan vi bare glemme. Ja, det er ikke hva betinget sannsynlighet da, det er ubetinget sannsynlighet vi skal finne. Så hva med denne da? Oppsplitting av sannsynlighet, eller oppsplitting av utfallsrom. La oss se på den. Da blir det ikke P av A da, men det blir da P av, ikke A, men LS, er lik P av. Og så blir det P av LS her, gitt. Og så kan da rommet splittes opp i to, alltid. I sånne sammenhenger her. Som sagt, hvis det her er utfallsrommet, så er du enten skyldig eller uskyldig. Så rommet her kan alltid splittes opp i to, utfallsrommet.
skyldig eller uskyldig. Det er bare to muligheter. Og siden det er bare to muligheter, så kan utfallsrommet deles i to. Og det her er jo at B1 og B2, det er på en måte her, B1, og det her er vår B2. Så da blir det her B1, det blir skyldig, P av skyldig, pluss P av A, som er vår LS, gitt, ikke S da, men den andre, altså uskyldig. P av uskyldig. Ok. Denne kjenner vi nå. LSS. LSS. Den har vi jo her. Det var den som var oppgitt i oppgaven, den oppgave A. Så den hadde vi helt fra tidens morgen. Den var kjempeflott, det er 90%. LSS. Supert. 0,90. P av skyldig. Ja, men den var jo oppgitt her i oppgaven. Kjempegreier, for den var jo oppgitt helt her i oppgaven. Der. Det var oppgitt her. Supert. 0,10. LSU. Hvor har vi den? LSU. Jo, det var jo oppgave B det. LSU, justismordet. Jo, den var jo 0,01. 0,01. Og den siste da, P av U, søren, den har vi ikke. Det var dumt. Sannsynligheten for å være uskyldig, hva er det? Ja, men vi har sannsynligheten for å være skyldig. Hva er da sannsynligheten for å være uskyldig? Det er 90. Det er jo lik 1 minus P av skyldig. Det er komplementsetninga, som er lik 1 minus 0,10, som er 90%. Og da setter vi inn 0,90 ganger 0,10 pluss 0,01 ganger 0,90. Setter vi inn det på kalkis, og da får vi 0,099, tror jeg da. Ja. Så det er litt under 10% sannsynlighet for at løgndetektoren gir oss en skyldig person, gitt at vi trekker en tilfeldig valgt person blant den mistenkte gruppa vår. Litt under 10%. Jeg har helt til slutt veldig lyst å skissere G-oppgaven for dere. Da tar jeg ut det her. For den, der er det et lite poeng med den G-oppgaven. Oppgave 6, Gunnar. Oppgave 6, Gunnar, sier følgende. Hva er sannsynligheten for at personen er uskyldig dersom løgndetektoren sier uskyldig? Det var litt vanskelig å forstå, så la oss gjøre det en gang til. Første vi må gjøre, det er å oversette fra norsk til matte.
Det er steg 1. Hva er sannsynligheten for at personen er uskyldig dersom løgndetektoren viser uskyldig? Så det vi vet, dersom løgndetektoren viser uskyldig, da vet vi at løgndetektoren viser det uskyldig. Skal finne P av et eller annet gitt. Og det vi vet er at løgndetektoren gir uskyldig, det er det vi vet. Og hva er da sannsynligheten for at personen da er skyldig? Det er det de spør etter. Så la oss se på det en gang til. Hva er sannsynligheten P for at personen er uskyldig dersom vi vet at løgndetektoren viser uskyldig? Så dette er det vi skal finne. Så da har vi oversatt fra norsk til matte. Steg 2, er noe som husker det? Jeg visket det jo akkurat ut nå, dessverre. Er noe som husker steg 2? Etter at vi har tatt fra norsk til matte, så skulle vi finne ut hva vi vet og hva vi skal finne. Ok, la oss se på hva vi vet. Jo, vi kjenner seg her. Men se her da. Er det ikke den de spør etter da? Er ikke svaret bare 99% da? Vi var oppgitt i allerede oppgave A den, eller? Er det akkurat det samme? U-L-U. Og her er det L-U-U. Altså, det er andre veien. Men har det noen betydning da? Er det ikke samme som 7 ganger 3 er 3 ganger 7 da? 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Så betyr det noe da? Og samme med mengder som A og B. Det har vi også sagt det samme som B og A. Det betyr ingenting. Men når det er den der vet at operasjon, vet at operasjon, har den også samme kommutative egenskap at rekkefølgen ikke betyr noe? Nei. Det er én ting, én operasjon i det kurset her vi har lært om, som ikke har den kommutative egenskapen. Og det er den gitt at operasjon. Der har rekkefølgen noe betydning. Men da er det en sammenheng mellom denne speilbroren og hans tilhørende speilbror. Og hvilken setning er det som gir sammenheng mellom speilbrødrene? Det er Bayes lov, ja. For her står det at det er AB på BA. Så det er en sammenheng mellom denne karen og hans tilhørende speilbror. Og sammenhengen er speilbrødreloven, som også kalles Bayes lov. Det er denne vi skal finne. Nå bare skriver det opp da. L, nei, U, L, U. Er lik. Ifølge dette så er det speilbroren. P av L, U, U. Gange. P av A. Altså når A'en står der, så skal også den samme A'en stå der. Så da blir det her P av U. Delt på P av LU. Og denne var oppgitt i oppgave A, som er der borte lik 0,99. Og hva er P av U da? Jo, det var jo den her. P av uskyldig, det blir 1 minus denne, altså 0,90. 0,90
Og hva er den karen der? P av U? P av LU? Det hadde vi regnet ut i en oppgave tidligere. P av LU, den regnet vi ut i oppgave F for Finn. Så det var den her. Det var P av LU. Den fant vi i oppgave, for den har vi hoppet over her på tavla, den kan dere gjøre selv. Men når dere regner ut den, så får vi 0,901. Og da har vi alt vi trenger. Da blir det 0,99 gange 0,90 delt på 0,901. Setter vi inn det i kalkis. Og da får vi 0,9889. Med andre ord, sannsynligheten for at vi vet at løgndetektoren gir uskyldig, gitt at fyren, hva er da sannsynligheten for at fyren faktisk er uskyldig? Jo, det er nesten litt under 99%. Konklusjon. Det er en og bare en operasjon vi lærer om i kurset her, som ikke har den kommutative egenskapen. Der, og det er bare en operasjon der rekkefølgen betyr noe. Det er ikke gangoperasjon, som er en operasjon mellom reelle tall. Det er ikke snitt eller union, som er en operasjon for mengder, A og B. Men det er derimot gitt at operasjon, eller vet at operasjon, den har ikke den kommutative egenskapen. Men da er den sammenhengen mellom denne karen og hans tilhørende speilbror, og det er Bayes lov.